Jeg holder på med triathlon-prosjektet mitt. Det skal jeg ikke nevne til kjedsommelig, men det jo et faktum, og det har gått litt trått. Og jeg må jo stadigvæk liksom teste meg da, for å se hvordan dette går, om vi får det til. Og det var jeg på slutten av forrige uke. Var det fredag? Ja, forrige fredag var jeg der og testet meg. Og synes jeg, han litt dårlig styrrespons og veldig understyrt. Og elektronikken slår inn mye mer enn han gjorde i Volvoen, så jeg får liksom ikke håndtert den. Skulle du få problem med Tua Regen Attersti, er det ikke noe problem, sjekk! Integrert lys på innsida panser, det har jeg aldri sett før. Forspranget ligger i teknikken. Fram med verktøykassa, leit fram motoren, han ligger et eller annet sted under alle disse plastdekslene. Sånn, og så er det bare å sjekke alt mot ønske, plugger og olje og stift og alt sånt. Dette ser veldig bra.